Disse mekanikerne redder dagen når maskiner og utstyr svikter. Ikke faen. Hindrer økonomiske tap og ødelagte avlinger. Du kan jo rett og slett stryke med, da. De får hjulene i Norge til å gå rundt. Få ting opp og gå igjen, da. Nei, må prøve å være løsningsorientert, da. Alt er skjønneste orden. Det kunne gått mye verre. Dette er landbrukets helter. På Eiksenteret på Bjørklangen får lærling Torbjørn et oppdrag, og det haster. Da har du kommet denne åkersprøyta, Torbjørn. Ja. Bommen på ene siden har røket også. Må ta oss opp og hekta på den igjen, så kunne den få kjørt ut sesongen. Bare en nødreparasjon. Ja. Ja. Bøndene må ha godt vær for å få sprøytet avlingen. Endelig ser værmeldingen bra ut, og da er det helt avgjørende at maskiner og utstyr fungerer. Men kunden er litt på at vi må få den sprøyta opp og gå så fort som mulig. Jeg er jo oppvokst på gard og med store maskiner og utstyr. Og så har jeg vært med bestefar og pappa her på Eiksenteret helt siden jeg var liten. Og har jo sett hva de drev med inn på verste her. Og vært fascinert av det og synes dette så spennende ut. Da. Jeg trives ikke med å sitte her rolig. Det var sånn passe skolelei når jeg var ferdig med ungdomsskolen, så valgte jeg å gå tipp. Som er skruing og sånn da. Så da gikk jeg videre på landbruksmekaniker da. Da spurte jeg om å få lærlingeplass her, og det fikk jeg. Torbjørn har vært lærling i 2 år, og er snart klar for fagprøven. Jeg sitter med mye tanker. Og det er jo ikke til å legge skjul på at jeg gruer meg, men jeg føler jo selv at jeg er ganske godt forberedt nå. Jeg har jo mye kunnskap fra garn hjemme og tilegner meg kunnskap ganske fort. Torbjørn går løs på jobben med å få satt på plass bommen som er slått av åkersprøyta. Men støtter raskt på et problem. Det festet der skulle egentlig stått rett ut. For å få bøyd stålet på plass må det varmes opp til flere 100 rødglødende grader. Har du lighter på da? Skal jeg varme stålet, så jeg klarer å få banka det tilbake igjen. Men det varmer jo opp stålet til at det er rødgløsende. Her trenger Torbjørn sikkerhetsutstyr og fullt fokus. Etter flere omganger med banking og oppvarming, retter festet seg endelig ut. Neste utfordring blir å erstatte delene som er ødelagt. Vi har fått tak i øyet, men bolten har vi ikke fått. Da må vi hende at vi må ta noen sånne nødløsninger. Litt lenger nordover, på Eiksenteret på Gjøvik, er servicebilen på vei til Biri planteskole. Landbruksmekaniker Marte og Martin har blitt sendt ut på en 500 timers service på en traktor. Har du hatt noen problemer? Er det noen bugs, eller det er noe som henger seg opp av og til? Ja, ja, men da skal vi se på det. Store verdier står i fare dersom traktoren ikke virker som den skal. Over 15 millioner gran- og furustiklinger er nemlig klare for å fraktes til hele landet, og en driftsstans på traktoren nå vil få enorme konsekvenser. Hvis den ikke funker, så stopper produksjonen av dårlig kvalitet på planter og sånne ting. Og det er noe som følger hele veien. Sluttproduktet blir ikke bra. Så traktoren må gå. Mens Martin kobler opp PC for å sjekke feilmeldinger, begynner Marte på olje- og filterskift. Servicer av denne typen er rutinarbeid, men en svært viktig del av jobben. Det er jo veldig viktig å følge servicen. Hvis du lar det gå for lenge, så vil du jo få større ødeleggelser etter hvert. Da. Der. Nå skal den renne ut. Skal vi bytte motoroljefiltret i mellomtiden, tenker jeg. I og med kunden har hatt noen problemer med diverse feilkoder og enkelte ting som slutter å virke. Du kan ha én feilkode, du kan ha 50 samtidig. Og det er liksom alltid spennende å gå på hva er det jeg finner i dag. Jeg synes det er en god følelse når traktoren er ferdig etter en service, og du vet at alt er på stell. Du vet at dieselfilterne er helt rene, at det ikke er noe groms der som dras inn. Nå er det ny olje.
ca. 14 liter som går på. Hallo! Hei! Servicen nærmer seg slutten når Martes telefon plutselig ringer. Det haster, ja. Ja. Nei, men da skal vi se om ikke vi får fort oss ferdig, og så hiver vi oss i bil. Rolf ringte, og så det var kommet mellomaksling til den trappen som står inne, og de måtte jo ha den i dag. Ja. Så vi må egentlig fort oss tilbake og få på den. Det eneste som gjenstår er å starte opp traktoren og forsikre at alt er i orden før de kan dra videre til den neste jobben som haster. Skal vi gi inn et forsøk? Ja, jeg skal bare komme meg vekk herfra. Skal jeg pumpe litt til? Tror kanskje det. Det er litt typisk at det skal skje på en gang. Så da får vi pumpe litt til. Vi prøver igjen. Vi prøver. Det går to. Tilbake på Bjørklangen jobber Torbjørn med nødreparasjon på en åkersprøyte. Og nå har han fått beskjed om at delen han trenger ikke er tilgjengelig. Han skulle helst ha sprøyta før helgen, så vi har ikke tid til å vente på den bolten. Fordi sånn sprøyten skulle helst gått hele tiden når det er sånn vær som nå. Da. Torbjørn bestemmer seg for at han skal prøve å lage en ny bolt. Men denne løsningen byr på nye utfordringer. Gjengestangen som jeg skal lage til en bolt passer ikke helt med høl overens der. Så jeg må varme den igjen og så banke den litt oppover, for han har trøkt seg litt ned. Det er det som er prosjektet nå. Dermed må Torbjørn fram med gassbrenneren igjen og finne løsninger, tilpasse og lage deler er en del av jobben. Håndtering av verktøy og sveising er en del av opplæringen for å bli landbruksmekaniker. Det passer den helt perfekt. Det var godt. Ja, skal vi få på den dritten her da? Ja, ta trøkken du så. Sprøytebommen er endelig klar til å monteres på plass, men flere hundre kilo stål er vanskelig å manøvrere alene. Så den erfarne mekanikeren Christian må hente gaffeltrøkken. Kom igjen! Skal du gå inn i der, eller? Du kanskje skal gå en vaske, da. Det er noe som kan ut der borte. Sånn? Ja. Nei, følger du det? Nei, jeg synes Torbjørn funker veldig bra. Han er kjapp på å ta ting, og han kommer til å bli veldig dyktig mekaniker. Han er egentlig veldig dyktig mekaniker. Slepp ølet ned. Der da. Du skal litt opp, Nes. Opp, der. Ja, nå er den på plass. Det gikk jo sånn tålig greit, men det kunne gått mye verre. Bare resten igjen, da. Nå rødder jeg klart, så skal jeg brette ut begge bomma og se at alt går ut som det skal. Sannhetens øyeblikk er kommet. Funker Torbjørns nødreparasjon, så bonden kan fortsette sprøytingen og redde avlingen? Ja, hittil så virker det som at det går som det skal. Sånn. Konklusjonen er at denne sprøyta nå er oppe og går, så da får vi kjøre den til kunden. Det er jo gøy og både lærerikt for min del, og positivt når kunden er glad og fornøyd og synes den servicen du gjør er bra. Da. Så jeg trives jævlig godt i jobben min. Ja. På Gjøvik har Marte blitt kalt tilbake til verkstedet for å ferdigstille en annen kritisk jobb som venter. Så fort som mulig må de få start på motoren og ferdigstilt servicen. Jeg hørte jo det peipet og skrek inni der, og det er jo alle styrenheter. Mister jo strømmen, og da vet jo ikke traktoren hva han skal gjøre. Det er ikke slett dårlig batteri. Jeg skal se hvordan batteri som sitter inn. Ja, hvis batteriet er dødt, så må vi se om vi får liv i det da. Sitter originalt fent batteri da. Å ja. Det er kjedelig hvis vi må ha nytt batteri. Da må vi sikkert tilbake til Gjøvik igjen. Da må jeg ha laderen min da. Se om vi får
livet i det. Det blir spennende. Der tar den i hvert fall lading, så da må vi se. Man må jo bare prøve å puste med magen, da. Selv om kundene står og venter, eller man vet at de er stresset for å få i gang traktoren. Men det legger jo litt ekstra press på situasjonen. Tror du det går med ladingen? Skal vi prøve å starte? Vi kan gi den et forsøk. Det må vi få til. Yay! Flaks! Flaks! Her er alt i orden her. Bremser og fint på vendegir. Alt er skjønneste orden. Da fortsetter vi vel videre? Ja. Ja. Endelig kan Marte og Martin sette kursen mot neste oppdrag. Men veien dit blir fort veldig dramatisk. Det brenner i en anleggsbil langs veien. Marte og Martin stopper for å hjelpe sjåføren som har kommet seg ut av bilen. Vi rekker vel bare å si at her er det et hjul som har låst seg. Så da tenker man jo at her er det alvor. Før jeg rekker å tenke så veldig mye mer, så har Martin vrengt ut i siden og hoppet ut. Mekanikernes servicebil er utrustet med brannslukningsapparat, og Martin handler raskt. Det roer seg jo litt, da. Men så forteller han jo lastebilsjåføren at han har allerede tømt et brannslukningsapparat. Har du luft i belgen? Ja. De kan smelle. Lurer på om jeg skal trekke litt unna, for han har luft på belgen. De kan smelle. Det tar seg opp et, og så har han luftbelger som kan eksplodere. Så det er greit å holde seg litt unna, hvertfall. Da blir man jo litt stresset. Det er fortsatt trykk i luftbelgene til anleggsbilen, og dermed fare for eksplosjon. Brannvesenet er tilkalt. I mellomtiden må Marte og Martin passe på at brannen ikke blusser opp igjen. Nå brenner det igjen. Nå flammer det opp igjen, men er det tomt? Brannen blusser opp igjen, men alle tilgjengelige brannslukningsapparater er tømt. Nå må vel snart komme noen brannvesen. Mens de venter på brannvesenet, er det viktig å få stanset trafikken. Det er fortsatt eksplosjonsfare. Stopp alt i den enden! Vi står jo rett ved veien, så det er mye å tenke på en gang, da. På om det skal eksplodere og om vi blir hvem som kjører forbi. Nå tar de det. Det kunne godt være hvis vi ikke hadde brannslukningsapparat i bil. Om en ikke får stoppe det, så kan vi i hvert fall få holdt det nede til profesjonell mannskap kommer. Ja, vi har i hvert fall holdt det nede i nesten 10 minutter, kanskje, da. Han, lastbilsjåføren, var i hvert fall veldig takknemlig for at vi hadde stoppet og at vi kunne gjøre noe. Det føles jo veldig bra å kunne hjelpe til og at de er fornøyde. Vi gjorde noe ekstra med den dagen. Vi hadde nok litt ekstra adrenalin, både jeg og Martin, resten av dagen. Det er litt spesielt å komme ut for. Jeg tror vi bare skal reise videre så vi ikke står mer i veien. Opplegg. Skikkelig opplegg. I neste episode av Landbrukets helter. Kunde må ha traktorer fordi han er bomstoppt, og det er hastet at han... Ikke faen.